Så skal vi gå derfra, altså hit. Og Christian, så gikk vi ned her, og du har gått opp der. Og der har vi ikke gått, men den er veldig bratt. Mm. Den pleier å gå den veien. Den pleier vi å gå, ja. Det blir spennende. En ny vei. Det er typisk hint i geocaching. Under en stein. Det er fint da. Veldig fint. Ja! Hvilken vei? Der! En stykk. Nei, to stykk slitne mennesker. Ikke langt igjen. Skal vi se, er vi oppe snart? Ja! Vi er oppe snart. To timer opp. Det er ikke verst. Nei. Så er det bare opp til Gjødesefjellet og så hjem igjen. Skal vi? Eller bare hjem igjen. Ja. Åh, så trist med feilt vær. Det her er rene syden. Åh, ja, fint vær, fint. Heldig. Gratis. Vi skal løpe fort. Da ser den ut. Ja. Da er vi nede igjen. Hei. Hvor lang tid har jeg brukt? 3 timer og 11 minutter. Ok. Det er ikke verst å være en 4 timers tur. Selv om vi stakk unna og gjør det setupen. Men den er vel beregnet 4-5 timer? Ja. 9 kilometer. Og for turen så har vi sett maur. Ja. Slange. Ah, marihøne. Mus. Og slange. Slange. Og hund. Og sommerfugl. Og helikopter. Og helikopterdyret.